storesøsteren min. Så ja, vi skal ha søndagskos. Og det blir veldig kjekt. Det er litt surt i dag. Så vi har tenkt å ta sitron i munnen. Opp med den. Du er støst. Klar, ferdig, da. Seriøst? Du skal ikke ete den høyt opp, Siri? Nei. Ok. Ja. Nei. Litt kanel på min. Sånn. Yes, det var ikke litt. Det er kanel! Tydeligvis. Så jeg skal gjerne ikke bare gape opp. Det er jo litt mer redd enn vanlig. Jeg kan godt ha mer i. Skal du mer? Ja! Er du gal? Oi! Ok. Du er gal. Husker mer. Men jeg har posen åpen, fordi at jeg kommer til å slutte det ut med en eneste gang. Klar, ferdig, gå! Du likte det. Kanel smakte godt. Så du suger kanelen, du? Ja. Slikke kanel, du. Skal liksom bite til, da. Sånn, ja. Jeg sa jo det. Du drev på med å sugde, du. Jeg beit til. Æsj. Ja. Takk for oss på Arm. Og husk å si fra i kommentarfeltet hva vi skal gjøre neste gang. Ha det!